I disse dager kan vi her i Sør-Norge vente å få høre løvsongeren. Til Nord-Norge kommer han vanligvis i slutten av mai. Om vinteren held denne vesle fuglen seg nede i det tropiske Afrika. Og når en tenker på den umåtelig lange trekkvegen, er det merkelig at han likevel kommer hjemat om lag samme dato hvert år. På Voss noterte jeg i året fra 1917 til 1921 de første løvsongerne den 12., 8., 11., 7. og 13. mai. Jeg husker en natt i mai, da det kom et kolossalt trekk av løvsonger til Voss. Da det lysene av dag, sång de alle star rundt om i skogsliene. Jeg hørte flere hundrede syngende hanner, og de var jevnt spredte utover i terrenget. Dagen før var ikke en eneste løvsonger blitt sett eller hørt der det nå krydde av dem. Fra mai og helt ut i juli kan vi glede oss over løvsongeren sin koselige, litt sørgmodige strofe. Den får meg alltid til å tenke på solvarme vårdager. Om høsten i trekktida i august-september er det stund om enkelte som synger litt, særlig når det er mildt i lufta. Løvsongeren er en livlig, urolig fugl som flyr og hopper innimellom greinene på jakt etter små insekter. Og da smetter han strofen sin rett som det er. Til nesten alle tider på dagen kan vi høre han. De fleste løvsongere synger svært likt, og strofen varierer ikke slik som til dømes hos bokfinken. Men en vår hører jeg en løvsonger som alltid tok opp at strofen sin to ganger etter hverandre uten å stanse. Derved var songen dobbelt så lang som normalt. Løvsongeren er en vanlig fugl. Ja, kanskje er han den tallrikeste småfuglen vi har i Norge. Han ruger så seg alle star fra sjøkanten og langt opp i høgfjellet. Der det finnes løvskog eller bare litt kratt, kan vi finne reire. Fuglen hekker også i blandingsskog, men ikke i ren barskog. Reire ligger på bakken og er bygd av strå, tørre blad og mose. Det er overbygd og har et rundt inngangshold på siden. Til utfordring av reire nytter fuglen fjør, i høgfjellet ofte hvite rypefjør. Stundom er inngangshålet dekt av et par fjør, som er festet slik at en ikke kan se egga eller ungene. Et par ganger har jeg funnet hestetagel i et løvsongereir, og i et tilfelle kostet dette livet til den ene av fuglene. Han hadde fått et tagel rundt halsen og lå livløs i inngangen til reiret sitt. Det ser ut til at løvsongeren i mange høve kan ruge på den samme plassen som året før. På en liten holme midt ute på et stort fjellvatten fann jeg 3 år på rad et løvsongereir. På holmen, som ikke var mer enn 30 meter i tvermål, fanns det ikke annet enn et par små bjørketre. Inne på land var det nok av rugeplasser, så det var ikke plassmangel som fikk disse to fuglene til å hekke på holmen. Men det var nok lite insekter å finne der ute, for fuglene gikk i fast rute mellom holmen og land når ungene skulle ha mat. På revtangen er ikke mindre enn 14 løvsongere fanget igjen fra 1 til 3 år etter at de ble ringmerkte. Dette viser også at de kan finne at den staden der de ruget året før, eller der de ble utklekte.